Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og jeg her med et sticker haul, eller en klistermerke innkjøpsvideo, eller hva vi vil kalle det. Jeg har fire forskjellige butikker å vise dere, så jeg bare setter i gang. Første en av våre absolutt favorittbutikker fra England, som Sticker Sunshine. Alle butikkene jeg snakker om kommer til å være linket under videoen. For det første så sendte hun oss en sånn Freebie Friday-ark-ting. Så da det bare masse forskjellige klistermerker som vi kan dele på og få pyntet opp med. Så har du fullboksene og sjekklistene. Så har du de dekorative fullboksene. Her har du alle headerne og litt sånne vanlige sjekklistestriper hvis du heller vil bruke det. Så har du halvbokser og little things. Det her er noe hun har begynt med nå i det siste, at hun har begynt å inkludere det i setta sine, og det jeg så glad for, for det jeg så glad i å bruke når jeg planlegger, at det veldig greit at det følger med i setet. Og det siste da washi strips, og disse washi tape tingene til å ha nederst på siden. Så jeg gleder meg veldig til å bruke det setet her i sommer, for det så utrolig sånn perfekt sommersett. Så har vi en bestilling som veldig, veldig gammel. Jeg har bare ikke fått vist den fram før nå. Det fra Joyce Design. Det favorittbutikken vår i Nederland. Og for det første så fikk vi da med den freebie-sheetet som hun hadde på det tidspunktet vi bestilte. Jeg ganske sikker på at jeg fikk den her så langt tilbake som i februar-mars. Så det lenge siden jeg bestilte, for å si sånn. Så har jeg bare som vanlig kjøpt en hel haug med disse YouTube og WordPress-klistermerkene hun har. Nå har jeg funnet en norsk butikk som lager de her også, så jeg har ikke tenkt å bestille akkurat de her fra Joyce lenger, for dem får jeg i en norsk butikk, og det synes jeg mye bedre. Men vi har da i hvert fall noen av de hver. Og så sendte hun med det her gratis, og det da en hel haug med planners, som vi kan bruke til å markere på søndagene når vi vet at vi skal planlegge neste uke. Neste bestilling fra Sandra Celine, som nå heter Sticky Plan Designs på Etsy. Vi har allerede vist frem i bursdagshålet våres, for hun sendte oss litt ekstra greier i en bursdaggave, noe som vi var kjempetakknemlige for. Men det her noe jeg bestilte fra henne. Den her fikk vi med gratis, noe som var utrolig kult, og sånne sticky notes bruker vi jo masse av når vi planlegger. Så hadde jeg bestilt, jeg viser bare frem en, og det har jeg gjort hele videoen, men jeg har selvfølgelig to, for Guro har jo fått to også. Men det her da sånne sjekklistebokser, som da tomme her oppe, så du kan skrive inn hva du vil. Så har jeg work-klistermerker i samme fargekombinasjonen. Jeg har this and that-overskrifter i samme fargekombinasjonen. To do. Og sånn dinner, som jeg synes de var utrolig fine. Og jeg har da kjøpt alt det her for å kombinere, for det er ikke et sett, det noe du kjøper hver for seg. Men jeg kjøpte det da for å kunne bruke det i en uke, sånn at jeg har de riktige fargene i alt. For det er jeg litt nøye på, vet du. Siste bestillingen var fra Paper Polar Bear. Det nok en norsk butikk. Der har jeg kjøpt juni sette til å planlegge den månedlige oversikten. Det første vi fikk var også da en sånn freebie, sånn som alle får. Og da med litt sånn diverse taco night er jo veldig greit. Så skal jeg da vise dere det settet vi kjøpte. Vi kommer til å filme en plan with me for det settet her når vi skal planlegge måneden også, sånn at dere kan se at vi bruker det. Du har overskriftene, du har bokstavene du kan sette over bokstavene som allerede der. Du har en sånn lang til sidelinja, og så litt sånn dollar som du kan markere når du får lønn, for eksempel. Så har du det arket her. De her bruker jeg til å markere når jeg skal jobbe, og så får du også noen som du kan dekke over de dagene som ikke i den måneden. Og så har du da tallet her. Her får du da også en sånn, du kan bruke sånne type som det her, holdt jeg på å si, til å dekke over de dagene som ikke med i måneden. Du får litt pynt, du får litt andre ikoner her, og litt sånn, ja, bare litt sånn småpynt som du kan pynte sidene med. Det her juli-settet.
Det hadde ikke jeg og Guru bestilt, men Tonje var så snill at hun sendte det med som en sånn gratulerer, dere har nådd 600 abonnenter. Vi beklager at den her kommer litt sent, for vi har nå nådd 700 abonnenter, men vi har bare ikke fått filmet den før. Men jeg er så glad for at hun sendte det her til oss, for jeg synes det settet her var så utrolig fint med de vannmelonene. Men du får da det samme som jeg viste dere i stad, med teipen til å dekke over øverst, bokstavene, sidelinja, jobbmarkeringen som jeg kaller det, litt sånn dagsdekkende tall, og til å dekke over da det som er i neste måneden, og litt pynt og sånne ting. Tusen takk, Tonje. Det her var utrolig snilt av deg, og vi elsker det settet her. Det var det jeg hadde kjøpt og fått nå i det siste. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker disse klistermerkevideoene. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere fremtidige klistermerker og plan with me og sånne ting. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!